Det er entusiast. Ja, det er den her. Andre! Documents. Ja. Hej, Hoff. Hej. Hej. Vi skal finde noget billede her. Der har du det. Der står. Du læser den. Ja, med halvfjerdig eller? Jo, jo, men så længe den går ned, så... Ja. Den plads, jeg sitter på, altså. Det går fint. Det er stort. Det er ikke som hånd i halske. Ja, en trang halske. Så hadde dere slettet det litt på veien etter. Ja, masse presser. Stresset dere litt på veien etter, eller? Ja, så har vi kjørt stedet vi går ned for så vidt. Men for jeg så, jeg tenkte når jeg fikk meldingen der på plass. Nei, jeg sa ikke noe spesielt. Var den syv i den da, hvis jeg forstod, hadde jeg litt kan ta på. Ja. Der er... Litt. Skulle hitse så mye til deg, ja. Sikker også, selv om du ikke kjenner han helt, så skulle hitse han ja. Ja, kanskje vi tar den leinen der. La oss ta en eller annen. Det går jo bra uansett. Vi sender oss ikke tilbake nå. Nei, bilen er grevlig gode nå, tror jeg. Det høres fint ut. Hør på den. Nei, jeg har sett frem til den turen vi skal ned på nå. Det er liksom paradoksalt. Normalt, ikke sant, så er det jo fint vær i Oslo, dårlig vær i Stavanger. Ja. En gang fikk jeg fint vær i Stavanger, og det var vær i Oslo. Det er disse kriteriene, det fikser jeg etter hvert. Det er godt at dette er sånne ting som ligger rent rundt om i taget. Ja, alt det som ligger, det var bare her. Vi fikser det også når vi kommer til gamle. Klokka 11 i dag. Da var det ikke seter i bil. Ikke sant? Ja. Du kan si sånn, Sigurd, jeg fikk en melding fra Aarhus, klokka 17:45, hvor sko jeg hadde på taget.